Gjør deg klar! Det er Max Tow Truck! I'm Max Tow Truck! Max kan ditte opp til 90 kilo! Ok, let's push it to the limit! Og dra opp til 90 kilo med sin rå kraft! Max våkner til livet med kule fraser og lyder! Piece of cake, is that all you got for me? Se hva Max Tow Truck kan gjøre for deg! Now that's what I call Max Power! Du har sett hva Max Tow Truck kan gjøre. Nå finnes det Max Tow Mini-lastebiler. Mini-lastebilen kan trekke opp til 2 kilo og klatre loddret opp metalloverflater. Føl kraften!